Nå skal dere også reise til Halden og møte det mange kaller Norges beste fotballag i cupen. Hvordan blir det? Nei, for det første så skjønner jeg jo at forbundet gjør ting i forhold til grep i forhold til cupen, at de setter oss opp mot lokallag. Nå er Kvikk en av de beste andreplasslagene i Norge, så det er klart det er en vanskelig kamp for oss, det er ikke noe tvil om det. Og vi vet at det blir en tøff kamp. Jeg så dem jo selv i første runde i kampen deres, så det er et godt fotballag med gode spillere, og mange av dem har jeg trent selv også, så jeg vet at de er gode. Så det blir morsomt, og forhåpentligvis en fotballfest der også. Sånn som det var i Askim med 2000 mennesker, så håper vi at Halden-folk og Fredrikstad-folka fyller opp Halden stadion også. Det hadde vært morsomt. Og så skal selvfølgelig vi gjøre det vi kan for å vinne. Du har jo vært trener i Kvikk før, og du har trent mange av de spillerne som er der nå. De har vært i Fredrikstad. Blir det litt spesielt? Ja da, det er klart det er spesielt. Vi har nok vi har jo bra oversikt over Kvikk som de har med oss. Vi har nok bedre oversikt over dem her enn det andre andreplasslag vi kunne ha møtt. Men som sagt, det er gode fotballspillere. De har enkeltspillere som kan avgjøre matcher. De har en god trener, og det er mye positive ting i Kvikk-Halden. Det vet vi om, og da er ikke vi skjerpa der sånn, så ryker vi ut så enkelt der. Og da må vi sørge for å være skjerpa. Er håpet å få til en liten sånn cupfest i Fredrikstad i år da? Vi hadde det morsomt i cupen i fjor til semifinalen, vel å merke. Da var det nedtur, men vi var gode i cupen fram til det. Og det er klart det er morsomt. Det her er en cupby, sånn, så vi vil selvfølgelig gjerne gå videre. Det sier seg selv at vi gjerne vil vinne mot Kvikk i Halden. Men vi får først ha match mot Vålerenga, så får vi ta Kvikk etter det.